Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. Hvordan har du søvet med ribbeina, du mister Roger? Det var ikke akkurat lettvin. Nei, men glemte jo å si det i år. Men jeg svinget jo innom da, men på doktorkontoret. Så han hadde knekt to ribbein, og så hadde han jo bristet et håndledd, tror jeg det var. Det stemmer. Så da... Ja, det er greit, vi får ikke sette han til noen tunge oppgaver, men oppgaven i dag er ganske enkle. Vi skal fôre dyr. Så det er jo ikke noe som går hardt utover hverken armer eller noe annet. Så da kan han få løte å fôre kyr, og så kan jo Eon Akbar fôre sau. Ja. Og da var det noe sau som måtte fôres ned hos deg også. Nei, kyr. Kyr, ja. For da, ja, jeg kan jo kjøre ned en bunt med høy egentlig til sauen da, så trenger vi jo ikke mer enn en bunt. Så kan jeg og du reise ned til det, og så kan vi fôre der, mens Don Roger er de på oppe her. Og så må jeg ha en høy da. Ja. Nei, helm mener jeg. Ja, nei, men da skal jeg ta med helm i lastapparatet bort, en slags stor bunt. For da gir jeg en høybunt til sauen her, og så teker jeg med en helmbunt bort til det. Da kan jo du egentlig bare fare i vegen bort, du da, Akbar. Ja, men du, Roger? Ja? Hvorfor funker ikke mikroen? Hysj, du må ikke si at det er høyt, da. Du kan kviskere om. Det var ingenting. Mikroen funker ikke. Nei, det er bare tull. Du må bare trykke på rett knapp. Mikroen funker ikke. Jeg tror ikke det hjelper å trykke på rett knapp, men... Og så skal vi se sånn... Nei, jeg skal se på den etterpå i dag, så det går nok bra. Hvordan poker du noe døra mi? En blomst! Hvordan sier alle land og rikere å komme blomst innen veggen min? Det lurer jeg på. Skal vi se... Jeg så en springende mann. Da skal jeg hente en høybunt meg i gang. Nå får du være forsiktig når du kjører bort til deg selv, Akbar. Ja, mann. Jeg vil ikke ha noe walkie-talkie-samtale om at du ligger i en grøft. Nei, skal jeg prøve. Bra. Skal jeg være effektiv hvis jeg kommer fort bort? Jeg lurer på, hvor er lødde våre sender, Roger? Er det min skurer, kanskje? Ja, det var en skurer, det jo. Ja. Jeg tek det, for du trenger vel ikke det når du skal kjøre med vognen bakpå. Nei. Å, det blir litt jobb på det, da. Ja, det blir litt, da. For du må bruke koblet på traktoren med skuffe for å fylle, og så kan du jo ta den der sjefermaskinen og kjøre ned til buntaten. Ja, det kan jeg jo egentlig gjøre, da. Så ordner det seg. For nå har jo en... Nå har jo en Akbar beregnet traktor, så. Jeg må liksom ha med denne bort. Ja. Nei, ja, men det går nok... Går nok bra, det skal du se. Ja, men det er bra. Det er veldig bra. Nå skal jeg bare lure. Jeg skal ikke ta to turer ned. Jeg skal ta med begge buntaten opp. Skal vi se. Åh, det begynner jo å røyne på med plass i produksjonen vår som er da, Roger. Åh, såpass, ja. Yes, it does. Flate! Det er klart det er noe dumt. Kjørte beint i stølpen ned til stølpen enn til skuret vår som er bunter i. Åh. Jeg får gå ut og sjekke hvordan dette har vært bare jeg får hatt ut noen bunter her. Oi. At det går an. Sånn er jeg fekte det der. Ja, ja. Født klune, støtt klune har jeg lært. Jeg får ikke noe tak i her da. Roger, er du på samband? Ja. Du har et problem, for nå er det noen som er på leite etter deg. Nei. Åh. Felleskjøpet var akkurat her innom meg nå. Du er Roger nå. Og da må jeg finne på noe lurt nå. 8S. Da må jeg finne på noe kjempelurt nå.
Da må du bare få den traktoren fort som svint ned her til siloen, og så henter du den der sjefferen, og så må du passe deg når du kjører opp igjen, altså. Ja, så må du ta jeg skal gjøre det, men jeg må jo... Ja, ta jungdyr! Jeg må innenfor... Jeg tenkte jeg skulle gjøre det da. Jeg tenkte jeg skulle kjøre opp vogna, og så skal jeg ta jondiren, og så kjører jeg... Ja, vi får håpe at det går bra for en Frank da, for vi har jo aldri egentlig spurt om vi kan bruke den traktoren fritt. Nei, men jeg skal nå... Jeg skal stå for deg hvis det blir noe, men jeg... Jeg tar ikke og gjemmer at denne her jeg... For det... jeg skal ikke miste den en tur til. Nei, jeg tror det kan være lurt, for vi trenger den om ikke så mange dager, så... Den må passe oss på. Ja. For vi har jo en del turmøkker med som skal være ut, og da må du bruke den å lesse. Ja. Sånn. Nå er jeg på tur ned bakken. Det er ikke at det er i hvert fall oppe og avgjort. Sånn. Nå skal jeg opp etter... Jeg er så glad over at jeg tok og hadde lødd bak denne traktoren. Der er du, ja. Her i skogen, ja. Roger, ikke spring opp der! Det står ei vogn nede i veggen der. Gjør det, ja. Ja, jeg skal passe på å kjøre på den igjen. Ja, gjør det. Skal jeg passe på at du må betale, da? Neida, jeg skal ikke finne på noe mer tull nå. Vi får se da om jeg får ut at... Jondeir. Ja, plante. Tok du til å skuffe på massina, så du har skuffet? Nei. Men... Nei, det ordner du. Jeg har det. Jeg har jo bare helm med nå, så er jeg ferdig. Ja, jeg kommer ned nå. Du kan ta og kjøre inn et par skuffer med en av lausgraset med, så ligger du når du er ferdig, Roger. Saun. For det mangler litt på den ene bunten. Ja. Jeg kommer helm nå, Akbar. Det er bra. 11 000 liter, det burde du holde. Ja. Sånn. Da er jeg på tur ned for å hente denne vognen, bare så du er klar over det. Ja. Jeg kan stå oppe her til du er oppe. Ja, jeg er på tur opp. Jeg er her. Ja, her er jeg. Så det tøft ut, eller? Ja, ja. Kjem en massiv Ferguson omtrent flygene forbi. Oi, sant. Hva du gjorde nå? Gå ut og prate på. Fy flate, tok du mer til å gjøre uten våres nå? Bare ned opp meg selv. Men skal jo ha egentlig ettertakst med, da. Det er vel et par ting vi burde reparere med da, før den stakkaren kommer. Ja, jeg tror kanskje det. Jeg skal kjøre ned her, for jeg skal ta meg en liten tur gjennom byen. Gjør det. Skal jeg ordne opp oppi her, ja. Du, Akbar? Ja, mann. Nå gikk det en figur fra butikken din. Ja vel. Jopp, han sto ved døra, og så bare gikk han. Ja vel, da får jeg brårøsen etter du kommer da. Jeg kjører forbi butikken din nå, så jeg kan lempe ut den bunten, og så kan vi reise ned i fellesskap og så. Ja. Han hadde lue og arbeidsjakke, så jeg i hvert fall. Å fy flate. Å nei! Han gikk bort til meg også! Ja vel? Ja, han gikk til bilbutikken. Ja, kom opp da, så skal vi sjekke. Ja, jeg er på tur. Jeg kjørte forbi vindmølla nå, jeg krysset opp mot det. Jeg kjem. Hvordan er det oppe hos det da? Det er ikke noen farligheter der nå. Nei, jeg har ikke sett noe nå. Nei, det er bra. Jeg er livredd for at det plutselig skal komme et eller annet hamran her nå, og så går traktoren min nått unna, så det har jeg ikke muligheten til enda. Det går faktisk ikke. Da kan vi like så rett bare legge oss i senga og bli der. Ja.
Men så, jeg svinger inn grinda di nå. Hvis ikke du har hatt natt. Nei. Nei. Bra! Da slapp med det. Jeg hadde tenkt å lokke den igjen midt i trynet på han fra felleskjøpet, men... Ja, det kunne du bare gjort. Her sto du, da! Ja, ja. Jeg må bare vri meg til. Sånn. Jeg tror ikke noe her går helt oppi, men... Eller går det kanskje akkurat? Ah, jeg vet ikke. Jeg har ikke høy nok lasterevne, Akbar! Det gikk! Ja, ja. Bra. Jeg får vente på det da, som reisen i fellesskap. Ja. Vi vil ikke råke ut på noe alene, i hvert fall. Nå er jeg spent på hvor mye den der ene bunten fyller opp, ass. Snart full. Det ser jeg. Det var fullt da, vet du. 4003. Ja, jeg ser det. Jeg ser. Du skal sikkert ha dette bort til skuret ditt. Ja. Parker dere her og venter på det her. Jeg må lokke igjen her. Akbar? Ja, mann. Den lastebilen har kommet. Åh! Står der den sto. Ja, nå... Rører jeg den ikke. Selv om jeg har lyst. Nei, jeg tror det kan være lurt det. Og rett og slett bare... På godt norsk drit i det. Det kommer du, ja. Der, ja. Sånn. Skulle vi ikke ha kjørt traktor i dag? Nei, jeg ser det. Hvordan synes du egentlig det der gikk? Nei. Du får spørre pallegafla mine. Det er dette jeg skal åpne døra. Hvordan gikk det pallegafler? Får du svar, da blir jeg skremt. Det blir jeg jo. Hører dere? Hau, hau, hau. Da skal vi ned på butikken, og så kommer jeg bort, Roger. Ja, jeg driver og fyller hystevogna med... Se her, vet du, Akbar. Ja, jeg ser. Men det er mer enn noe. Han hadde pølsehue. Ja. Ja, det der er pølsehue, ja. Men jeg skulle nesten grave det av vegen her, vet du, som... hvis han henter at den lastebilen, så går den skikkelig på trynet. Ja, ja. Åja, jeg glemte til deg at du går i 58. Du skal lokke igjen her. Ja, jeg stopper her og venter. Skal jeg si ifra hvis det kommer? Flata, som jeg begynner å slite litt for mye. Ja. Det er ikke så morosamt å drive lenger, egentlig. Nei. Åh, der var du da! Der var jeg, vet du. Du er skikkelig snik i dag, Akbar. Ja, her går du unna i dag. Åh, så der ja! Du kan ikke sitte og trykke på telefonen og kjøre traktor, da. Nei. Skal vi ta og reise på bilbutikken først, da? Ja, ikke det bort til venstre her nå? Jo, til venstre og så til høyre ved bensinstasjonen. Ja. For den ligger jo kjappere til enn butikken din, så kan vi ta og gå ned dit til slutt. For da kan vi bare gå over vegen. Å fy, han bonden som driver det gjorde han og har tatt seg en blund der, for det var mett og ugras. Ja. Fyste til høyre nå, Akbar. Ja, ba. Den bruker ikke blinklys! Nei.
Jeg kunne jeg kjørt på deg, vært, og så har det vært din skyld. Har ikke det på deg, vet du. Jeg vinker med armene, jeg, vet du. Jeg så ikke det heller. Du stopper opp, da. Så stopper jeg her. Du har hatt besøk. Fy flate! Roger! Nå er butikken tatt, hilsen felleskjøpet, står det! Åh, ja. Roger, ditt pølsehue! Og er det sånn... Kan man se hva som har foregått nede hos det, da, bare? Det kan jo ikke være felleskjøpet som har vært der, da, i hvert fall. Hvis det hadde vært noen der, hvis det ikke var en forbipasserende. Nei, nå kjørte jeg feil. Ja. Kjør her. Jeg er spent. Har du plombert døra nede der også? Japp. Åh. Her står døra opp. Du, Akbar? Ja, mann. Hank Inkasso, jeg har ikke tatt med bryderiet å låse døren enda. Du har en veke på deg å betale. Hvis du ikke betaler innen den veka, så forsvinner butikken din. Åh. Ja, har en liten jobb å gjøre, skjønner jeg. Du har en veke, eksakt. Ja. Og nå er jeg lei. Kanskje du, men jeg skulle hatt hatt porten nedi der også. Ja, jeg så det. Ja, dette var jo flott. Hva gjør vi nå? Ja, 8,5 millioner da, som skal skaffes. Ja. Jeg tror vi får ta en liten samtale, og så kommer vi til etterpå. Porten min er åpen! Roger! Hva? Porten var åpen. Hva for en port da? Garasjen! Ja, den hadde jeg hatt i sted. Nei, det hadde her. Du ikke. Jeg hadde hatt garasjeporten i sted. Har det vært noen her? Da bør du ta et overblikk inn i der og se om det er noe som er borte. Jeg er på tur opp nå. Nei, ingenting er borte, heldigvis. Åh. Nå ble det skremt. Der hadde vi flaks. Ja. Skal jeg hjelpe deg å lese bunt? Ja, jeg må ha i... silo først. Ja, det var det med, ja. Da kan jo en Akbar skippe skuffa på setoren. Jeg har ikke noe skuffe nå. Nei, men ta skuffa som en Roger har i lastapparat på Jondyren. Jeg har skuffe her, ja, som du kan bruke. Ellers så får du låne buntepiggen og kjøre buntepiføren. Nei, men jeg kan kjøre bunte. Ja, skal jeg ta til buntepiggen, så kan jeg få skuffa til det, Roger. Ja, da må jeg bare kjøre litt lengre frem, sånn at du får tak i den. Skal ikke ha dere piggen da? Sånn der, ja! Akbar! Hjernet mitt! Oi, er du driv? Er du driv? Hjernet mitt! Da, du. Får du tak i skuffa der? Ja, det tror jeg. Jeg bare dytter litt på meg. Hjernet mitt. Hekken min. Eller, hjernet vårt, hekken vår, heter det. Nei!
Jeg sier din, for han har ikke betalt noe. Han har betalt litt, da. Det var spennende å se på at det gikk galt med en Akbar. Å, herregud, ass. Tusen til meg, deg. Nei. Du er så flink til å kommentere når jeg driver med ting. Da tenkte jeg, nå skal jeg kommentere tilbake, så. Nei. Har du lodd ut av meg? Ja, lodd er det bak på masse, nei. Var du lett igjen? Ja. Nei, ja. Du får komme ned, ja. Skal få lødde. Ja, nå står det innom grinna her ved siloen. Jeg trenger i hvert fall ikke lødd, ser jeg. Den er så tung i revan av traktoren her, altså. Ja. Det er så meieren, da. Sa du? Ja. Hvis traktoratten er som eieratten, så synes jeg synd på det, men det gjør det i hvert fall. Ja. Driver med noe, Akbar! Skulle ikke kjøre traktor i dag, sier jeg. Nei, du, det sier jeg. Oi. Klarte den å bære av deg tonna, altså? Ja, ja. Tak mitt, Akbar! Fy flate du, altså. Bruk øya dine. Det var du som skulle stå i ro. Jeg sto i ro. Nei, det gjorde du ikke, for du sveiva akkurat fram. Nei. Fy flate. Pudding. Er det en bunt du trenger, eller trenger du flere? Trenger en. Sånn. Ja. Hvordan var det du skulle lese ut den bunten der, Akbar? Ikke bland deg, du, nå. Da var jeg deg et ting, så da skal jeg reise og snu. Gjør det, du. Hvordan er det mens jeg snakker at den ut på jordet der, da trenger du mat deg også? Det er dum jeg har begynt med. Og det er deg du har begynt med, ja. Ja. Så du kunne jo snu her, da. Mm? Du kunne jo bare snudd her, da. Det blir så dyrt, nei. Ja. Har du drevet å mekka mer i dag? Nei. Oi. Skal jeg gå over gjerdeuten? Nei. Åh. Ja, man har en tendens med det å ødelegge ting. Det er ikke traktor, så er det gjerder og søppel. Nå må vi ha et par nye plass på det inne i drivhuset. Flate! Det er kjent! Åh, trodde du kjørte inn gjerdet oppe der? Hvorfor gjorde du egentlig ikke det, Roger? Bare kjørte inn grinnene? Åh ja, du kjører ned først. Nei, flate! Åh! Ja. Damme din! Damme din som ikke skulle kjøre traktor i dag og se. Han skulle nok sikkert ikke stått opp heller, han. Nei. Det hadde nok vært like greit å søve i dag, tror jeg. Åh, lol. Ja, men vi trenger ikke stå her og prate tomt mens vi venter på han. Så vi kommer til etterpå med. Sånn, da kom fullfors-ekspressen. Det er helt riktig, da. Og er det veldig enkelt, da. For vi har hatt ei vogn til, så er vi finito. Det har vært en enkel og grei dag, gutt, i forhold til hva vi har hatt i det siste, vil jeg tørre å si. Ja. Ja. Nå har det vært liksom... ja, nå har det vært nok. Det har vært mer enn nok nå, ja. Nå er det liksom... ja. Ikke bare Hank, nå har det jo vært felleskjøpet med da, som begynner tydeligvis å dra inn ting her, så jeg vet da pokker jeg. Men da må de jo ha et samarbeid med han Hank da. Ja, ja.
Det sier seg selv, for det er jo ikke til ingen grunn at Landcruiseren min sto nede der, tror jeg. Nei, altså... Men du som er så god på å ta nykkelder, kunne jo fått hentet den Landcruiseren min, da. Ja, ja. Kanskje om jeg får til det. Men da må jeg ha en som kan... ...vare meg og kanskje distrahere. Ja, jeg skal bli med ned. Vi skal ta... I morgen kan vi ta en tur ned, så kan vi få prøvd å få fatt ja, den der og der. Ja. Vi skal... Nei, Flate, du skulle jo opp kurs, du. Ja, stemmer det. Jeg skal på kurs. Da blir det når du kommer til fra kurs, da. Ja. Må jeg få ta det. Er det sånn spesiell kurs du må ha på Holbu, eller? Ja. Han måtte jo ha nytt mjølkekurs, vet du. For det er jo nytt mjølkeanlegg i den fjøset våres, da. Så gliser du, vet du. Fy flate, bare jeg vet hva du driver med. Svinepels. Da er dette skuffa du kommer nå. Det er siste skuffa. Jeg trenger ikke mer enn det. Ja, men da skal jeg bli med deg når du kjører ned. For da skal jeg ha plassert traktoren min inn. Og så kan jeg ta opp i deg siste skuffuten med... Ja, men jeg skal inn på jordet her nå, da. Åja. Men jeg kan reise ned, og så kan jeg fore ferdig saun, og så kan jeg parkere inn masse, så vi vet at den er bak lås og slå. Det kan du gjøre. Akvar! Hva? Du hører nesten inni min støtt. Nei. Jo. Nei. Skal jeg kjøre på den versle fjertetraktoren din? Nei, ikke brems! Jo, jeg bremte. Du er gæren, du. Nei, jeg så alldeles ikke det. Ikke brems! Nå, der skulle jeg løfte lasteapparatet mitt. Hold avstand med deg. Vraker du den traktoren min, og... Ja, men jeg kan ikke noe for at du driver og random bremser støtt. Du, jeg kjører gammel traktor. Ja, men du trenger ikke bremse for det. Jo. Har du hørt om å bremse på gir? Hei, sånn. Har du det? Nei, hvorfor skal jeg det? For da sparer du bremser dine. Nei. Og så trenger du ikke bremse så veldig hardt, bare for å komme deg inn flek på en innkjøringsplass, for da kan du bare gire ned et gir og bare skli sakt og fint inn. Så slipper du få en Thor hammeren bak i traktoren din. Du kan lære deg avstand og kjøreregler. Det er ikke noen kjøreregler oppe hos meg, det er mine kjøreregler der. Nei. Jo, det er ikke offentlig vei det. Nei, men... Har du fått førekortet ditt hos Ellos, eller? Ja. Hunderfossen. Ja, det tror jeg. Da sånn. Forklarer det alt. Da var det fullt. Jeg tok det når jeg var 12. Det tror jeg på. Slik. Forlås inn at den har stakkars traktoren da. Står du nede og har blitt åtleine hvor kvelden da? Jeg kan egentlig ta oss og henge opp dette viltkameraet mitt her, så jeg kan følge litt med på den når jeg er oppe, tror jeg. Kan du gjøre, vet du. Sånn, opp med takluka, tom motor. Åh. Så skal vi låse denne siden. Sånn, da er den låst. Da kommer jeg opp igjen. Du da, Roger, er du ferdig? Jeg er ferdig, så jeg skal ned med vogna nå, tenkte jeg, og så parkere den. Ikke gå på rettverket mitt! Jo. Jondern. Ja. Du, kråka! Se der, ja! Au. Ja. Det var au, kan jeg tenke meg. Og mitt. Nei! Vasker deg selv, du. Du kan vaske deg selv i klor. Det trenger du, hva?
Her inn kan en Roger parkere jodel denne gangen, tror jeg. I hølet her, når du har sett av den vogna di. Mm. Ankbar! Ditt fordømte susøl! Nå har du ødelagt plenklipperen min! Nei, nei, jeg bare la den fint oppå i cellene, tenkte jeg. Ja, jeg ser at du har lagt denne fint oppå. Ja, ja. Mm-hmm. Det er jo høl i klippepanna mi! Nei, det har du fiksa selv, eller nei. Han andre som kjørte den sist. Jo. Jeg har ikke kjørt plenklipperen min, jeg. Nei, men da er det han andre. Jeg har kun kjørt min egen, jeg. Du er god til det å skylle på en Roger. Det! Han skal inn her, han. Din... Du har forstått på skoene dine! Gule sko! Ja, gule søm på den. Og såler! Ja, ja. Åh, det beste jeg har sett i dag. Kult er kult. Ja, jeg sier så. Oh! Stå bakpå der! Akbar! Der du er! Akbar! Gjør det der! Jo. Hvordan er du klar av det der? Slutt! Jeg sa slutt! Akbar! Tenk om hengeren hadde trillet med begge rette folks. Det kunne gjort godt. Det kunne han, vet du. Akbar! Du, det er ikke meg som gjorde det der nå. Du trødde bakerspånd! Nå må du passe deg. Slutt. Akbar! Akbar! Au! Å, huet mitt! Jeg står fast! Fløtt hengeren! Au! Akbar! Ja? Hva du gjorde nå? Nå reiser nå! Hengeren! Åh, ja! Nei, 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 nei! Jeg står under her! Hjelp den dumme hengeren! Au! Fyfla! Der, ja. Fordømme det! Er det å drive i meg nå? Nei! Akbar har bare gynget den hengeren til en datt med. Ååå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 å Vi flater sko i bånd der, og så kommer den hengeren rasen mot trynet mitt. Gå døra! Nei! Ta opp døra! Det er han der i makkeren din bak deg som dreier med det der. Kom her så. Oi. Der, og sånn. Se her, han går nå. Så fikk du dette? Du må trykke inn den der, nederste. Åh. Nei, no problem, Bernt. Yes, nei, men folkens, nå har vi tatt en enkel episode, og vi tror vi egentlig nøyre som et veiproblem har hatt nok problemer i dette periode. Så jeg vil si dette var egentlig en veldig behagelig dag. Ja. Så får vi se da, på neste by, den der fjerten der, han reiser jo på kurs av Vekos, så han blir borte av Vekos 10, men det er jo greit nok. Ja, ja. Så det, nei, men da skal gutta få løpt å si ha det da. Ha det bra. Ha det bra, folkens. Yes, yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.